statssekretær, assisterende departementsråd, forsvarssjef, assisterende politidirektør, kolleger, gjester, alle dere som er opptatt av sikkerhet i Norge. Velkommen til Sikkerhetskonferansen 2018. Vi lever i et av verdens tryggeste samfunn. Likevel viser en fersk undersøkelse at nordmenn blir stadig mer bekymret for egen sikkerhet. Cyberangrep, terrorangrep, kapring og flom topper listen over det vi nordmenn engster oss for. Alle virksomheter som bidrar til å opprettholde viktige samfunnsfunksjoner, og hver enkelt av oss som bor, lever og arbeider i Norge, har sårbarheter. Samtidig står vi overfor en rekke trusler hvor både individ, virksomheter, infrastruktur, hver for seg og samlet kan være målet for uønsket aktivitet. Bevisstheten om risikoen som finnes i samfunnet i ulike virksomheter og hos hver enkelt av oss er knyttet til vår kunnskap om at vi alle forvalter verdier vi ønsker å beskytte. Det være seg liv og helse, økonomiske forhold, styringsevne, livsmiljø eller omdømme. God styring og sikkerhet handler om å kunne ta opplyste beslutninger om hvilke tiltak vi bør prioritere og hvilken risiko vi kan akseptere. Gjennom påvirkningsoperasjoner og kompromittering av digitale verktøy kan enkelte individer og den enkelte virksomhet brukes som angrepsflate for å nå mål helt andre steder i en verdikjede. Derfor hviler det et ansvar på oss alle. Trusselaktører leter systematisk etter det svakeste ledd. Liten tue kan velte stort lass. Det har vi hørt før, men i den digitale verden så er det en realitet. Ingen individer, virksomheter, sektorer og få nasjoner kan i dag kontrollere sin digitale sårbarhet alene. I vår årlige rapport om risikotilstanden i Norge som legges fram i dag, fremhever vi i NSM følgende. Norge står overfor en økt risiko for å bli rammet av sikkerhetstruende hendelser. Dette skyldes vedvarende nye og raskt økende antall sårbarheter, særlig i den digitale verden. Samtidig som vi ser en negativ utvikling i trusselbildet. Hendelser som skyldes ondsinnede handlinger et sted kan få økte og kanskje uforutsette konsekvenser andre steder. Etterretningsoperasjoner er fortsatt en fremtredende trussel. Gjennom EOS-samarbeidet med etterretningstjenesten og politiets sikkerhetstjeneste ser vi at etterretningstrusselen mot et stadig bredere spekter av norske virksomheter og interesser er betydelig. Fremmede stater retter nettverksoperasjoner også mot norske virksomheter og systemer som ikke selv forvalter tradisjonell skjermingsverdig informasjon, og som tidligere har vært mindre aktuelle som etterretningsmål. I det globale bildet så vi flere eksempler i fjor. Krypteringsvirus, som ble omtalt som VannaCry og NotPetya, er to eksempler som føyer seg inn i rekken av slike angrep. Her hjemme, Helse Sør-Øst-saken er et eksempel vi arbeider med for tiden. Det er en mulighet for at dette også kan være en statlig aktør. Det undersøker PST for tiden. PST har iverksatt etterforskningssak for å bringe det på det rene. Det er i alle fall en svært avansert aktør som står bak. Helse Sør-Øst-saken tok vi på største alvor. Det gjorde også helsemyndighetene. Og vi har alle satt inn betydelige ressurser i saken. Vi bistår helsemyndighetene med å håndtere situasjonen. Så langt er det ikke noe som tyder på at innbruddet har hatt direkte konsekvenser for pasientbehandlingen eller pasientsikkerheten.
Det er ikke observert at pasientdata har kommet på avveie, men som helsemyndighetene selv har sagt flere ganger, det kan ikke utelukkes. Angrepet utfordrer norske myndigheters og norske virksomheters sikkerhetsarbeid, og viser hvordan det tradisjonelle skillet mellom stats- og samfunnssikkerhet viskes ut. Og konsekvensene kan bli store. I de allerede nevnte krypteringsvirussakene ser vi nå ulike rapporter, også børsmeldinger om hva det faktisk har kostet. Og nærmest oss, det danske selskapet Maersk, har sendt ut børsmeldinger som viser at for deres del så kostet det angrepet over 300 millioner dollar. Og det er en lang rekke eksempler på firmaer som nå har kommet ut med hva det faktisk har kostet. Vi i NSM ser gjentatte forsøk på etablering av digital kontroll over og innhenting av sensitiv informasjon fra virksomheter som forvalter viktige og til dels kritiske samfunnsfunksjoner. Og vår vurdering er at slike operasjoner i denne form kan få alvorlige og til dels uoversiktlige konsekvenser. I løpet av det siste året har NSM koordinert håndteringen av større og mer alvorlige digitale hendelser enn i tidligere år. I lys av disse hendelsene fremstår norske virksomheter som lite motstandsdyktige overfor denne type nettverksoperasjoner. Teknologiutviklingen skaper sårbarheter. Stadig flere enheter, prosesser og tjenester kobles sammen og til internett. Tjenesteutsetting er en attraktiv løsning for mange virksomheter. Denne utviklingen skaper digitale verdikjeder som er lange, komplekse, uoversiktlige, ofte internasjonale og til dels utenfor nasjonale myndigheters kontroll. Den totale digitale angrepsflaten øker. Elementer som i utgangspunktet er godt sikret, eksponeres av sårbarheter hos svagt sikrede elementer i samme verdikjede. Risikoen vi står overfor i Norge øker fordi sårbarhetene blir flere og vanskeligere å kontrollere. Mennesket er en risikofaktor. Ansatte kan utnyttes eller uforvarende være en vei inn i virksomhetens verdier, fordi de har tilgang til verdier, og fordi mennesker i seg selv i større eller mindre grad har sårbarheter som kan utnyttes. Mangel på tilstrekkelig kompetanse, både når det gjelder sikkerhetsbevissthet, generell kompetanse og spesialistkompetanse, er en sårbarhet både på nasjonal plan og for mange virksomheter. Norske virksomheter må i mange tilfeller se utenlands for å få tak i nøkkelkompetanse, og det kan gi sikkerhetsmessige utfordringer. Kompetanseunderskuddet er i økende grad en sårbarhet, og som vi også har omtalt i rapporten Risiko 2018. Det siste momentet å nevne er effektiv risikostyring og hendelseshåndtering er en mangelvare. Dette har vi sagt flere ganger i våre tidligere årlige rapporter. NSM ser alvorlige eksempler på manglende kontroll over risiko i offentlige virksomheter, blant annet med svært komplekse informasjonssystemer uten tilstrekkelig planlegging, risikostyring og hendelseshåndtering. Dette utgjør en alvorlig sårbarhet og illustrerer behovet for grundige verdi- og risikovurderinger, slik at ledelsen settes i stand til å iverksette riktige tiltak. På denne konferansen vil vi og andre presentere forslag til gode tiltak. I vårt moderne samfunn har vi høye forventninger til digitale tjenester, at de er tilbys, er der og tilgjengelig hele tiden, samtidig som de er robuste og motstår trusler og farer. En forutsetning for god digitalisering er at den skjer innenfor rammer hvor IKT-sikkerheten ivaretas, sa vår egen statsminister Erna Solberg for et par uker siden. At personvernet ivaretas er en annen viktig forutsetning. Man kan ikke ivareta kravene som stilles til personvern i det kommende GDPR-regimet uten at man har ivaretatt IKT-sikkerheten først. Sikkerhetskonferansen handler om det vi må få på plass før man kan oppnå
god sikkerhet, og det handler om hva vi gjør når vi skal håndtere sikkerhetsutfordringene når de oppstår. God og robust sikkerhet er nødvendig. Oslo sentrum gjennomgikk en forandring i bybildet som mange reagerte på, og vi så i media, men som enda flere aksepterte som nødvendig. Jeg tenker da på blomsterpottene i betong som ble satt ut i høst. Nylig hørte vi at europeiske byer vil samarbeide om design av sikkerhet og ha fokus på dette. Security by design har vi hatt fokus på denne konferansen tidligere. Sikkerhetskonferansen setter med andre ord agendaen for vår fremtidige samfunnsutvikling. Dette er hva konferansen handler om, løsningene for våre sikkerhetsmessige utfordringer. Med oss i to dager vil vi ha Siri Lill Mannes som konferansier, ordstyrer. Siri Lill kjenner mange av dere fra før. Hun er jo et kjent bilde i norsk medieverden, erfaren journalist, analytiker. Og jeg ønsker Siri Lill velkommen på scenen. Vær så god, Siri Lill, og til dere alle, lykke til med konferansen.